Bernstein hadde 54-38, det var identisk med vinnertiden siste år til Niklas Stoikowski. Han vant øvelsen på 54-38. Sandra Sivertsen BSC hadde der 54-57. Og du skjønner. Lære Bernstein og Sivertsen. Time innslag vending. Jakob Bernstein er i føringen. Foran Sivertsen. Og kjøpte. Skal vi se timingen her på 75. Vi treffer fra begge to der, nesten synkronlig. Når vi passerer Sander Sivertsen. Der er det han nå under samarbeid av Sander Sivertsen. Jakob Bernstein kommer tilbake. Innslaget. Og der er Sander Sivertsen. Der er Sander Sivertsen. Bergen Sivertsen.